Vi som jobber på Bauge, elsker biler. Design og teknikk. Lekre linjer og fiffige knapper. Men selv om bil for det meste er gøy, kan bilkjøring være farlig. Når UL er ute, kan et godt forberedt helsevesen være forskjell på liv og død. Derfor har samtlige av oss som jobber på Bauge Auto meldt oss som blodgivere. Og de som er godkjente, gir i dag blod. Det gir en god følelse å hjelpe andre, og det er faktisk sånn at det blodet som er tappet her, det alt blir brukt til pasienter som trenger det. Til kreftpasienter og til ulykker og operasjoner og sånne ting. Og hadde vi ikke vært for de blodgiverne vi har, så hadde ikke sykehusene kunnet drifte sånn som de gjør i dag. Og da hadde ikke kunnet gitt behandling til de pasientene vi gjør i dag. Det er ikke noen garanti, men det skal ikke stoppe oss.